St. Rita Radio. Lyden som vekker din sjel. Den katolske kirkes katekisme, uke 26, onsdag, paragraf 436-440. Kristus. Kristus kommer av den greske oversettelsen av det hebraiske ordet Messias, som betyr salvet. Det blir Jesu egennavn fordi han til fullkommenhet fullfører den Guds sendelse det innebærer. I Israel ble nemlig de som Gud hadde vigslet til en særlig oppgave for seg, salvet i hans navn. Dette var tilfellet med kongene, med prestene, og i noen få tilfeller med profetene. Det skulle særlig gjelde den Messias Gud ville sende for å opprette sitt rike definitivt. Messias skulle salves i Herrens ånd, både som konge og som prest, men også som profet. Jesus oppfylte Israels messianske håp ved å være prest, profet og konge. Engelen forkynte for gjeterne at Jesus var født som den nye Messias Israel var blitt, som den Messias Israel var blitt lovet. I dag er deres frelser født her i Davids by. Det er Messias, Herren. Lukas 2,11. Helt fra begynnelsen av er han den som Faderen har helliget og sendt til verden. Unnfanget som hellig i Marias jomfruskjød. Josef kalles av Gud til å føre Maria hjem som sin hustru, fruktsommelig som hun er med det som er blitt til ved den hellige ånd, slik at Jesus, som kalles Messias Kristus, skulle fødes av Josefs hustru innenfor Davids messianske ett. Matteus 1,16. Jesu messianske vigsel viser at han er sendt av Gud. Dette ser vi for øvrig av selve navnet, for i navnet Kristus er underforstått han som har salvet, han som er blitt salvet, og den salving han er blitt salvet med. Den som har salvet er Faderen, den som er blitt salvet er Sønnen, og han er blitt det i ånden som er salving. Hans evige messianske vigsel blir åpenbart i hans jordelivstid da han ble døpt av Johannes, og Gud salvet ham med hellig ånd og kraft, for at han skulle åpenbares for Israel som Messias. Hans gjerning og hans ord gir ham til kjenne som Guds hellige. Mange jøder, og også noen av de hedninger som delte Israels håp, gjenkjente Jesus de grunnleggende trekk ved den messianske Davids sønn Gud hadde lovet Israel. Jesus godtok å bli kalt Messias, slik han hadde rett til, dog ikke uten forbehold, siden denne tittelen i samtiden av noen ble forstått etter alt for menneskelige og fremfor alt politiske forestillinger. Jesus tok imot Peters trosbekjennelse av ham som Messias ved å varsle om at menneskesønnen snart skulle lide. Han avslørte hva det egentlig innebar å være messiansk konge, både ved å vise til den opphøyde menneskesønnen som er steget ned fra himmelen, og til sin frelsergjerning som Herrens lidende tjener. Slik er nemlig menneskesønnen kommet, ikke for å la seg tjene, men for selv å tjene og gi sitt liv som løsepenger for de mange. Derfor viser hans sanne kongeverdighet seg først
etter at han er blitt båret opp på korset. Først etter oppstandelsen kan Peter utrope ham til messiansk konge for Guds folk. Så skal da hele Israel vite for visst at denne Jesus, som dere korsfestet, ham har Gud gjort til Herre, til sin salvede. Apostelgjerningene 2, 36.